og velkommen til den største ABBA-duellen i Voldas historie. Vi er her i dag for å gi dere en heidundrende kamp mellom to store ABBA-fans. Det er på tide å møte duellantene våre. I det ene hjørnet har vi en fyr som mener å ha det som skal til for å ta tittelen som Voldas største ABBA-fan hjem til ABBA-kollektivet. Et par morsomme fakta. Han har ABBA-monopol, en ABBA-tatuering og Bennys autograf gjemt unna solskinnet hjemme i Trondheim. Ønsk Alexander Stadsvik velkommen opp på scenen. Fordi jeg er også Norges største, så da er det veldig naturlig at man blir både største. Og jeg har ABBA overalt i mitt hjem, så det trenger egentlig ikke å forklares hvorfor jeg er den største, det sier seg selv. På den andre siden har vi en jente som også mener hun har det som skal til for å bli Voldas største ABBA-fan. Det hun mangler på ABBA-stash tar hun igjen på feiring av bandet. Gi Lotta Cornelia en stor applaus. Jeg synes jo at det er mange som har feil definisjon av hva en fan er. Om man er en fan av noe, så feirer man det. Kan jeg navnene på alle medlemmene i ABBA? Nei. Men elsker jeg ABBA? Ja! Men det er jo ikke første gangen vi står her på scenen sammen i ABBA-sammenheng. Se på dette. Ok, så hva skal du gjøre for å vinne dette? Believe in ABBA. Oh my god! ABBA... Alexander is the biggest ABBA-fan. You can watch a video on student TV. And Lotta, what are you going to do to win? I believe even more in ABBA, because I am the biggest ABBA fan. No, I'm not even kidding you. Lotta. Kan vi bytte? Det er min dårlig side. Så jeg lurer på om vi bytte. Er det lov? Er det greit for deg? Ja, det er det. Du skal få den. Nå som duellantene våre har fått stelt seg på riktig side, så skal vi i gang med første del av konkurransen. Fått hver deres tavle, som dere skal få lov til å skrive på. Og så er det for det meste ett poeng per spørsmål og per riktig svar. Første spørsmål. Hva er ABBAs mest streamet låt på Spotify? Ja, dere har svart Dancing Queen, begge to. Og det er riktig! Yes! To. ABBA har fire medlemmer. Hva er deres fulle navn? Og dere får da ett poeng per fornavn, og ett poeng ved fullt, eller ett ekstra poeng ved fullt navn. Så her er det da mulig å få åtte poeng. Jeg tenker vi starter med Lotta. Hva er det du har svart? Vi vet jo alle at de oppkalte seg selv etter bandet en gang i 1990. Så de heter Bjørn ABBA, Benny ABBA, Anne Noe ABBA, Agnete ABBA. Jeg har ikke den beste håndskriften, men det er Agnete Åse Fellskog. Og så er det Bjørn Christian Ulveihus, og så er det bror Jørgen Benny Andersson. Og så Annifrid Lyngstad, men i dag Rus von Pløven da. Ja. Du gikk glipp av, du har glemt det at de alle sammen bytta etternavn til ABBA da. Det mistet ja, du. Ja, den faktisk jeg glemte. Ja. Og det er da riktig. Du har med litt flere navn enn det vi har i fasiten vår. Så det blir 8 poeng til deg. Og så skal du få 3,5, fordi at Anne er jo... Det er jo halvparten av fornavnet. Yeah. Alex var ikke helt enig på den. Neste spørsmål så er det mulig å tanke 2 poeng. I år så er det Sverige som skal holde Eurovision etter at Loreen vant i fjor. Hun var den 7. vinneren for Sverige. ABBA var den første. Men hvor mange år er det siden? Og med hvilken sang? Ok, vi tar Alexander først denne gangen. Det er 50 år siden. Det var med Waterloo. Svaret er avgitt. Og Lotta? Jeg krysset ut fornavnet mitt på å skrive 60 år siden. Oi. Nå skrev jeg Waterloo. Ja.
Jeg kan avsløre at begge to har riktig sang. Og så er det en av dere som har riktig årstall. Jeg lurer på hvem. Og det er Alexander. Ja, Søren, altså! Og så har jeg for neste spørsmål lekt meg litt på illustrator. Da kan dere vise tallene deres om 3, 2, 1. Ok. Og dere har begge to svart det. Og det er riktig. Hvorfor måtte de søke om rettighetene til å bruke navnet ABBA? Lotta, du kan vise først. ABBA-sitering. Kan du... Så når man skriver en faglig tekst, så må man sitere sånn her stil. Men også er det noen syvtall oppi der også. Men jeg tenker at de som fant på det hadde rett til... Eller jeg vet at de som fant på det hadde rettighetene først, og så måtte ABBA be om det i 1987. Alexander? Det var et sillemerke i Sverige som allerede het ABBA. Nei, det visste jeg jo! Da jeg går forbi, så tar jeg bilder av det. Ser du, altså? I dag også, ja. Ja, jeg har sett det mange ganger. Jeg har sikkert spist det også. Men jeg visste jo det da. De fikk lov til å bruke ABBA hvis de oppførte seg. Ja. Når var det? Når visste jeg. Okay. Det var bra dere ikke spurte om. Ja, det har vært bra jeg sa som du ikke visste det. Ja, det var riktig. Og så siste spørsmål i denne delen her. Hva het de før de fikk godkjenning for navnet ABBA? Jeg tenker at vi kan starte med Lotta. The Waterloo Singers. Det er jo det vi alle kjente dem som før de het ABBA. Jeg skriver festfolket, men jeg er litt i tvil på om det er det rett svaret her. Hva var det andre du stod mellom? Fornavnet Anders. Mm. Jeg husker ikke hva som kom først. Høne eller Regge. Riktig svar er festfolk. Så han tok helt feil? Er det Høring? Gi poeng for festfolket. Nina, du er dommer. Ok, vi fikk tommel opp fra dommeren. Og vet dere hva det betyr? Det er på tide å google. I går kveld så satt jeg meg ned fra PC-en og kjørte to av ABBAs sanger gjennom Google Translate. Veldig, veldig mange ganger. Og det dere skal gjøre nå, det er at dere på tur skal lese opp en tekst på norsk som har vært gjennom Google Translate mange, mange ganger. Og så skal den andre prøve å gjette hvilken sang det er. Og det kan hende at vi gir ut ekstra poeng hvis personen synger sangen. Jeg kjenner deg ikke, så jeg bestemte meg for å si opp jobben min. Se på meg nå. Kan jeg studere? Jeg visste ikke hva jeg skulle gjøre, men plutselig kunne jeg ikke dy meg. Det er en brann i mitt hjerte. Lytt til telefonsamtalen. En gang til, jeg husker ikke alt. Mamma, jeg er tilbake. Gud, hvordan kan jeg beskytte deg? Mamma, han er tilbake. Gud, jeg savner deg. Det var en av bunnen. Mamma Mia. Det er riktig. Det var bra. Jeg skulle sunget, jeg skulle sunget. I work all night, I work all day, I pay the pay, I have to pay. Ain't it sad? Ja, det kan ikke... Ja, mamma mia. Jeg gir rett til ekstra poeng for det. Jeg har aldri vært sjalu. Hver kvinne jeg ser nå er en potensiell trussel. Og jeg var sjefet og frekk. Jeg hørte ham si at røyking var min eneste dårlige vane. Men det er ikke tilfellet nå. Nå er alt nytt. Alt han lærte meg har endret seg. Selv om jeg spør deg, ikke mist forstanden. Held din kjærlighet inn i meg. Det er som å treffe et lett mål. Chatter, smil og babyer. Jeg ble hekta. Jeg vet ikke hva du gjorde mot meg. Voksne kvinner bør ikke falle så lett. Jeg er litt redd når han ikke er der. Misfornøyd blir han stolt. Vær så snill, ikke misforstanden. Held din kjærlighet inn i meg. Ikke din hengivenhet. Held din kjærlighet inn i meg. I wasn't jealous before we met. No, every man, woman I see is a potential threat.
Og så don't go wasting your emotions. Lay all your love on me. Remix! Det var vel riktig, det? Ja, det var riktig. Og søster, er du klar? Ja. Jeg liker ikke å snakke. Hva gjør vi? Selv om det gjør vondt. Den gjeldende hendelsen. Jeg spilte hver kamp. Deres. Det er ikke noe mer å si. Det er ikke en lekeplass. Hvem vinner? En ung mann. Få resultater. Dette er din skjebne. Jeg skal si the winner takes it all, bare fordi du sa vinner. We're so back! The series have to fall! Ja. Ga de dem en scene fra Love Actually, som de skulle gjenskape. Og det skal dere få lov til å gjøre nå, med Chiquitita. Ja. Er dere klare? Ja. Fra Mamma Mia eller fra ABBA musikk? Fra Mamma Mia. Ja, jeg så på musikkvideoen, jeg. Jeg har sett på lyricsen til Chiquitita. Jeg har liksom ikke tenkt at det er ABBA-film. Nei, ja, nei, for det er jo ikke ABBA, det er Mamma Mia. Oh, I have never seen such stuff. Da skal vi gjenskape Chiquitita. Og vi har fått vår kjære Donna til å være med. Hun skal også dømme denne delen av konkurransen. Har en papirbit, og så skal jeg ta den i hendene. Og så er det den som trekker papirbiten, som blir Rosie. Da ble du Rosie. Ja, ok, det er Rosie sin. Where is Sophie? I think she went away. God. Chiquitita, tell me what's wrong. I have never seen such sorrow in your eyes, and the wedding is tomorrow. How I hate to see you like this. There is no way you can deny it. I see that you're all so sad, so quiet. Okay. Oscar goes to... For en fantastisk opptreden, folkens. Nå har vi fått dommer Donna opp på scenen, og hun skal fortelle oss hvem som vant denne Chiquitita-duellen. Ja, for det første vil jeg bare si veldig bra gjort til begge to. Vi synes det var veldig vanskelig å velge, fordi dere var veldig flinke på å huske teksten, for det første. Men også på sånne små detaljer som er med i videoen, som er veldig bra. Så derfor har vi kommet frem til at begge vinner! Ok, da er vi klare for spillets fjerde og siste runde. Og det er en speedrunde. Og sånn vi gjør det da, er at den som har et svar, roper navnet sitt, og så får den svaret. Er reglene forstått? Ja. Da kjører vi første spørsmål. Vi fant ut i sted at det er 50 år siden de vant Eurovision første gang. Hvilket år var det? Alexander, 1974. Riktig. Burde jeg bare sagt navnet mitt, for jeg kan matte, liksom. Hvem i ABBA har vært et par? Lotta. Liksom. Lotta var først. Bjørn? Nei.
Benny og Anne. Brun sikkert. Hun som har et dobbeltnavn. Det er etterpåra. There's more? There's more. Ok, og så Bjørn og Agne. Ja, hun andre. Det er riktig. Visste du det? Nei, jeg aner ikke. Nei, da tenkte jeg må bare si navnet mitt, og så må jeg bare si noe og satte på at det er jettelig. Det var bra, da. Takk. Hvem i ABBA har kongelig bro? Alexander? Kongelig. Bro. Bro? Ja. Anni-Frid. Eller inngift av kongelig, da. Hvilken øy ble mamma Mia spilt inn på? Lotta. Lotta. Det var jo i plass et sted, var det ikke? Men jeg må si akkurat navnet på øya. Dessverre. Hæ? Dessverre? Ja, dessverre. Det var, ja, igjen altså, dere, jeg er ABBA-fan, jeg er ikke Mamma Mia-film-fan. Jeg ser egentlig ikke på film. Faen, altså. Nei, jeg kan ikke se et navn! Ok, de vet du da. Skiatos og Skopelos. Ja, det. Og vis da i Kroatia på to. Det var det jeg skulle si, ja. Det var det vi hadde av spørsmål. Nå skal vi bare telle over stemmene. Og så kommer vi tilbake med hvem som vant. Den ene har en poengsum på 14,5 poeng. Den andre har 20 poeng. Og vinneren er Alexander! Yeah! Jeg synes jeg var imponerende lite forskjell. Thank you. Hva tenker du da? Det var akkurat som forventet. Men jeg synes du gjorde bra. Takk. Og det står respekt av å tørre å utfordre meg. Så vil jeg si en ting til slutt. Ja. Det er lov å skrike nå. Og bare ta bilder. Takk for meg. Jeg vil si at jeg backer veldig det jeg har sagt tidligere. Fan betyr ikke at man skal kunne alt. Jeg er fortsatt blodfan. Og at jeg fikk 14, og hva var det, 14,5 poeng? Jævlig godt jobba av meg selv, synes jeg. Det er ikke så mye forskjell, 5,5 poeng. Det var bra. Det er ganske lite til at jeg kan sånn generelt ingenting sånn i livet. Så jeg back fortsatt det, så hadde jeg gigantisk ABBA-fan. Om du en dag starter å ta en shot hver gang du hører ABBA, kanskje du er mer ABBA-fan enn meg da. For da gjør du dobbelt opp, liksom. Men, jeg er jo veldig redan. Men, som ABBA-fans. Så er vi venner. Ja, det er helt riktig. Ja. And the winners takes it all. Ja. ABBA-fans er snille fans. Vi er det. Ja. Og vi er glad i hverandre. Ja. Takk for at du så på. Se dokumentaren om Alexander på Student-TV. Og så ses vi kanskje igjen. Ha det!